Nåde være med dere, og fred fra Gud vår far og Herren Jesus Kristus. Hjertelig velkommen til Hjemmekirke. Vi samles ikke fysisk sammen i et kirkebygg, men vi kan allikevel ha fellesskap. Og du er hjertelig velkommen til å være sammen med oss, enten du følger oss på telefon eller TV eller datamaskin eller nettbrett. I dag har vi kommet til den andre gudstjenesten i en taleserie som handler om troverdig tro. Og det er pastor i Østsida Frikirke, Rune Tobiassen, som skal tale. Men før vi kommer så langt, skal vi be sammen. Du kan få være med i bønn der du sitter, eller står, eller går. Og jeg vil lede bønnen herfra. Himmelske Far, takk for at du holder verden i dine hender. Takk for at vi i deg alltid har håp. Takk for at vi kan få leve i troen på deg og vandre i gjerninger du legger ferdig for oss. Takk for at du er konstant og at vi kan komme til deg med alle ting. Vi ber for den verden du har skapt. Herre, hjelp oss å ta vare på skaperverket og verne om menneskets verd. Takk for at din kjærlighet er betingelsesløs og grenseløs, og du kaller oss til å elske vår neste som oss selv. Gi oss dine øyne så vi ser dem som trenger oss. Gi oss nød for dem som enda ikke kjenner deg, og gi oss vilje til å gå noen ekstra skritt for dem som trenger hjelp og trøst. Tilgi oss, Herre, at vi ofte gikk forbi. Takk for at du er her nå. Takk for at din nåde er ny hver dag. Takk for at fellesskapet med deg alltid er tilgjengelig. Takk for at du vil lede oss ved ditt råd. Herre, vi bekjenner at vi er avhengige av deg, og vi gir din hellige ånd råderett i våre liv. Vi ber om at ditt rike skal komme, og din vilje skal skje, i oss, og gjennom oss, og iblant oss. La oss sammen be Herrens bønn. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. La oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Før vi går over i dagens tale om troverdig tro, skal vi høre fra Guds ord. Og dagens tekst er hentet fra Efeserbrevet kapittel 2, vers 4 til og med vers 10. Men Gud er rik på barmhjertighet, fordi han elsket oss med så stor kjærlighet, gjorde han oss levende med Kristus, vi som før var døde på grunn av våre misgjerninger. For av nåde er dere frelst. I Kristus Jesus har han reist oss opp fra døden sammen med ham, og satt oss i himmelen med ham. Slik ville han i de kommende tider vise hvor overstrømmende rik han er på nåde, og hvor god han er mot oss i Jesus Kristus. For av nåde er dere frelst ved tro. Det er ikke deres eget verk, men Guds gave. Det hviler ikke på gjerninger, for at ingen skal skryte av seg selv. For vi er hans verk, skapt i Kristus Jesus, til gode gjerninger som Gud på forhånd har lagt ferdige, så vi skal få vandre i dem. Thomas gikk litt på hele moroa. De andre disiplene hadde vært samlet, og de fikk faktisk møte selveste Jesus.
og så var han ikke der. Og naturligvis så ville ikke han tro, hvis ikke han får lov til å se det samme som de så. Eller hvis ikke han får lov til å ta fingrene i siden hans eller i naglemerkene. Det var hans utgangspunkt. Hvis han får se, så vil han tro. 8 dager senere så var disiplene samlet igjen. Og Jesus møter ham på det behovet som Thomas har. Fred være med dere. Og så sier han til Thomas, kom med fingeren din. Kjenn. Stikk i siden. Det er ikke vantro, men troende. Og responsen til Thomas er, min Herre og min Gud. Da sier Jesus noe spesielt til ham. At fordi du har sett meg, tror du. Salig er de som ikke ser, men likevel tror. Og det, hvem er det? Vi har ikke sett, men vi tror. Eller kanskje du har det på den måten at du vil ikke tro før du får sett, og har et lite krav til Gud. En liten forventning. Hvorfor skriver ikke Gud på himmelen? Hvorfor viser han seg ikke mer for oss? Hvorfor gir han oss ikke bare litt mer av den hellige ånd, sånn at vi aldri tviler? Hvorfor ikke bare litt mer Gud? Men jeg vil si det at jeg er veldig takknemlig for at Gud ikke tvinger seg på oss. Troen, det er en gave som vi kan få lov til å ta imot. Og Gud har faktisk gitt et alternativ til seg selv, og det er jeg takknemlig for. Så at vi ikke blir tvunget til å tro på han. Han har gitt så mye av seg selv at det er mulig å tro på han. Men ikke så mye av seg selv at det ikke er mulig å ikke tro på han. Jeg er takknemlig for valgfriheten. Jeg er takknemlig for troen som en gave. Men hvorfor skal du tro når du ikke føler for det? Kanskje du begynner i feil ende. For da handler det om dine behov. Og jeg kan godt skjønne at ikke du har behov for det hvis du har et godt liv, og hvis du opplever at du ikke har noe behov for dette med Gud og disse tingene å gjøre. Men hvis du snur litt om på det og begynner på et annet område, hvis du begynner å tenke på hva er det som er sant? Hvis jeg stiller det spørsmålet. For hvis du bruker psykologiske grunner til å forklare at jeg tror, så kan jeg gjerne bruke psykologiske grunner til å forklare at du ikke tror. Kanskje du tenker at jeg trenger en trøst, en krykke i livet, sånn at jeg kan på en måte få, fordi jeg ikke våger å face at livet er ganske brutalt, at vi dør når livet er slutt. At jeg trenger troen som en krykke. Eller at jeg har behov for det. Men da kan jeg også bruke psykologiske grunner til at du ikke ønsker å tro, fordi at du kanskje er redd, eller kanskje du ikke ønsker å oppgi rettighetene til livet selv, kanskje du selv ønsker å være herre i livet ditt. Så vi må ta vekk dette med behov, og om vi har behov for Gud, men vi må finne ut, finnes Gud? Og hvis han finnes, hvis det er sant, så får troen konsekvenser. Ikke bare for mitt liv, men for ditt liv. Og hvis ikke det er sant, så bør det også ha konsekvenser for mitt liv. Jeg pleier å si det ofte når jeg blir grillet som kristen, eller er med i debatter, så sier jeg at hvis noen har en innvending mot kristen tro, så får meg til å forlate min tro, så vil jeg være takknemlig. Så at jeg ikke kaster bort resten av livet mitt på noe som ikke er sant. For vi er alle underveis, og vi leter etter sannheten. Men hvis sannheten er der, så får han konsekvenser. Og så har jeg fått lov til å erfare på veldig mange områder at dette er troverdig for min del. At det er troverdig. Jeg har fått lov til å erfare med hodet mitt at jeg kan tro med hodet, med forstanden min. At jeg kan få lov til å elske Herren min Gud av hele mitt hjerte, av hele min forstand, av hele min sjel og all min forstand. Og jeg skal få lov til å elske Gud tilbake. Jeg kan få lov til å elske Gud med hodet, med fornuften, med rasjonaliteten min, og se at det henger sammen. Jeg kan få lov til å elske Gud med hjertet mitt, med følelsene mine, med troen min, med livet mitt, med engasjementet mitt.
Og hvis jeg tviler på erfaringene mine, så kan jeg se at ting henger sammen. Og hvis jeg tviler på hvordan ting henger sammen, så kan jeg stole mer på erfaringene og det jeg har erfart med Gud. Og hvis jeg synes det er vanskelig med alt dette, så kan jeg få lov til å tro med magen min. Jeg kan få lov til å tro med viljen min. Jeg ønsker å tro. Jeg bestemmer meg. Jeg vil tro. Altså, det er veldig fint å kunne av og til gå til nattverd og ta imot nåden. Selv om jeg føler at jeg ikke fortjener det. Selv om jeg ikke føler at jeg har vært god nok. Så spiser jeg nåden. Og så får jeg lov til å tro med magen. Og noen ganger så kan jeg få lov til å tro med hender og føtter. Ved å gi tilbake til Gud. Ved å rekke ut en hånd til mennesker som trenger det. Eller ved å gå når Jesus sier, gå derfor ut. Så kan jeg få lov til å tro med hele meg. Og hvis jeg skulle tvile på alle disse tingene, så trenger jeg et fellesskap. Når ikke jeg selv klarer å be, så er jeg så takknemlig for at et fellesskap kan be for meg. Når mennesker tror for meg. Og vi kan få lov til å, jeg kan få lov til å kjenne på en erfaring at troen min har mange bein å stå på. Og det gjør også at jeg har lov til å kjenne på en erfaring at Gud har vært der. Ikke bare på følelsestoppene, og at nå kjenner jeg at Gud er her. For det går fort over. Og da kan du gjerne bli misunnelig for at jeg skulle også følt det sånn. Men jeg kan få lov til å kjenne en erfaring at Gud er der på alle områder i livet mitt. Og jeg har erfart at også på de mørkeste stundene, så er Gud der. Så trenger jeg ikke skamme meg. Og så kjenner jeg at jeg er elsket for denne. Når jeg tror, så får det konsekvenser. Troen får konsekvenser. Men det er ikke meg som skal ta meg sammen, og så skal jeg på en måte tro så og så mye, og så høre hva man i noen sammenhenger, gjerne mer karismatiske sammenhenger, trosammenhenger, at hvis du bare tror så og så mye, så kan du forandre ting med din tro. Det er din tro det kommer an på. Og jeg er livredd for denne herlighetsteologien som setter fokus på hvor sterk tro jeg har, mer enn at troen min er rettet mot den som er sterk. Den troen på at hvis du tror på Gud, så vil du bli spart for vanskelige ting i livet. Jeg tror ikke på det. Jeg tror at vi kommer til å oppleve vanskelige ting som kristne, men at Gud kan bevare oss gjennom stormen. Jeg ønsker å ha en tro som er like virkelig blant de kastløse kristne i India, eller de kastløse generelt, at de skal få lov til å kjenne at troen er den samme som i materialistiske Vesten, som jeg er en del av. At det er samme tro. At det er en tro som ikke må endres utifra hvor vi bor, men som gjelder uansett. Fordi det kommer ikke an på våre prestasjoner, men det er en gave. Troen er en gave. Mange har skjønt at det er Guds raushet som gir oss tilgivelse og et evig liv. Og et veldig vanlig bibelord som blir delt mye i kristne sammenhenger er faktisk fra Efeserne, kapittel 2, og vers 8-9. Der står det, av nåde er dere frelst ved tro. Det er ikke deres eget verk, men Guds gave. Det hviler ikke på gjerninger for at ingen skal skryte av seg selv. Så dette vet vi. Men ofte så stopper vi der. Men verset etterpå er like viktig. For vi er hans verk, skapt i Kristus Jesus, til gode gjerninger som Gud på forhånd har lagt ferdige for at vi skal kunne vandre i dem. Altså de gjerningene som vi skal få lov til å vandre i, ikke for å bli kristne, men fordi vi er kristne, så utfordres vi til å leve et hellig liv. Mange som vurderer å bli kristne takker nei fordi de ikke klarer å leve som en kristen. Men hvem har sjans til det? Vi er stadig i en kamp mellom det livet som man kanskje har lyst til å leve, men så er det et liv som har fått ny start i mitt liv, som jeg ønsker å gi rom. Men det er stadig en kamp for meg også. Begynner vi i feil retning? Blir vi som kristne av og til slitne fordi vi skal prøve å leve som religiøse mennesker? At vi ikke gjør ting for å tilfredsstille Gud. Se på meg nå, Gud. Elsker du meg litt mer nå? Jeg tror vi har misforstått. Jeg tror vi må få vekk religiøsiteten og vite at vi er frelst av bare nåde. Betingelsesløst. Og så har vi all
åndelig velsignelse i Kristus. Vi må ta imot det han har å gi. Vi er i Kristus, og det er der vi får kraft til å leve. Og da er disse formaningene i Bibelen rettet mot oss som er kristne. Fordi vi er hellige, oppfordres vi til å leve et hellig liv. Det står i Kolosserne 3:12 at dere er Guds utvalgte, helliget og elsket av ham. Det må være utgangspunktet. Kle dere derfor i inderlig medfølelse, godhet og ydmykhet. Ta dere ikke selv til rette, men strekk dere langt, og så videre. Da kommer de formaningene som vi blir utfordret til å leve. Det er ingen krav for å komme til Gud. Jeg gjør ikke gode gjerninger for å bli kristen, men fordi jeg er en kristen. Jeg tilgir andre, ikke for at Gud skal elske meg mer, men fordi jeg er blitt tilgitt og elsket av Gud. Så egentlig så handler det om å bli det jeg allerede har blitt. Jeg opplevde det at jeg ble gift med Randi i 2001. Her er mitt bevis for det. Jeg ble gift, det ble jeg den dagen, men stadig så utfordrer jeg seg til å bli det jeg allerede har blitt. For jeg trenger å bli en god ektemann. Jeg trenger å arbeide med det, og jeg trenger å jobbe med det. Og takket være masse nåde fra min kone, så har vi det fint sammen. Men jeg må ikke bare si at jeg ble gift, og sånn er det, men jeg må stadig jobbe med det. Og på samme måte som jeg blir det jeg har blitt i Kristus. Jeg har blitt helt rettferdig i han, og så skal jeg få lov til å leve et liv som er Kristi evangelium verdig, som det står i Filipperne 1:27. Så står det også i Efeserne 5:8 og vers 1, der står det først i vers 8 at dere selv var jo en gang mørke, men nå er dere lys i Herren. Vandre da som lysets barn. Eller i vers 1. Ha Gud som forbilde, dere som er hans elskede barn. Vandre i kjærlighet, slik som også Kristus elsket oss og ga seg selv for oss som en offergave. En velluktende duft for Gud. Så skal vi få lov til å vandre i denne kjærligheten, prøve oss fram, prøve å elske sånn som Jesus elsker. Selv om vi feiler gang på gang. Men det handler om å ikke bare si hei til de som sier hei til oss, eller være god mot de som er gode mot oss. Hva spesielt er det? Alle gjør det. Men det handler om å møte med en radikal kjærlighet. Elske de som ikke er elskverdige. Eller å tilgi de som kanskje ikke ber om å få min tilgivelse, men fordi at jeg selv skal bli satt fri. For Guds kjærlighet, Jesus sin kjærlighet, den er uegennyttig. Den er agapekjærlighet som gir, og som aldri krever. Og så er vi disipler hele livet. Så skal jeg få lov til, fordi at jeg er blitt en kristen, skal jeg få lov til å leve livet i en helliggjørelse, som blir fremmedordet. Men det er en kontinuerlig prosess. Det er ikke en engangshendelse. Det er en vedvarende prosess. Og så skal vi få lov til å hjelpe hverandre til å leve liv sammen med Jesus. Og så kan vi se på Bibelen. Kan vi lære av Bibelen hvordan mennesker levde sammen med Gud i tro, og som er blitt forbilder for oss i dag. I Hebreerbrevet 11:2 så står det: «For sin tro fikk de gamle godt vitnesbyrd.» Og så rett etterpå så kan vi lese om trosheltene. Abel, Henok, Noah, Abraham, Sara, Isak, Jakob, Josef, Moses, Rahab. Så nevnes de deres troshistorie til inspirasjon for meg og deg. Og så står det i vers 32 i kapittel 11. Og hva skal jeg ellers nevne? Tiden strekker ikke til hvis jeg skal fortelle om Gideon, Barak, Samson, Jefta, om David, Samuel og profetene. Ved tro vant de over kongeriker. Holdt retten oppe, fikk løfter oppfylt, lukket gapet på løver, slukket voldsom ild, slapp unna bitende sverd, gikk fra svakhet til styrke, ble sterke i krig og slo fiendtlige herrer på flukt. Forbilder i tro til oppmuntring for oss kristne. Dette er en vandring.
Og det en utrolig spennende vandring, som får konsekvenser for min hverdag, som familiefar, som nabo, der jeg... Og du må se hvilken konsekvenser dette får for din hverdag. Emilie Torup var en prestedatter fra Sjælland i Danmark på slutten av 1800-tallet. Hun fikk tidlig tuberkulose, og så brøt det krefter ned så at hun døde allerede som 32-åring. Skulle en tro det at den avskjeden var trist og sorgfull, men sånn var det ikke. Hun ba faktisk sin mor og far om ikke å sørge, og så sovna hun stille inn som et lite barn. Hun skrev mange sanger, og den siste sangen hun skrev, bare noen få måneder før hun døde, sier mye om tro. Hennes sang er et sterkt vitnesbyrd om en ung kvinne som på tross av smerter og lidelser hadde stritt den gode strid og fullendt løpet. Sangen heter «Å tro det er å legge». Så vil jeg lese den som en avslutning. «Å tro det er å legge seg ned ved korsets fot, og begge hender strekke den Herre Krist imot. Å tro det er å slippe sin egen herlighet, og fly til nådens klippe, til Jesu kjærlighet. Å tro det er å bygge sitt liv på Herrens ord, og søke fred og lykke kun der hvor Jesus bor. Å tro det er å hvile på hans fullbrakte verk, mot døden kunne smile, i sorgen være sterk. Å tro det er å takke, Guds vei er nådens vei. Går titt det oppad bakke, Guds barne klager ei. Å tro det er å tage sin frelser fast i hånd, og vandre alle dager, veiledet av hans ånd. Gud velsigne deg på din vandring sammen med Jesus. Vi nærmer oss slutten på denne gudstjenesten. Vi har hørt Rune Tobiassen tale om tema troverdig tro. Tro handler ikke primært om følelser, men er en erfaring av et personlig og nært forhold til Gud. På basis av den kjærlighetsrelasjonen vi kan få ha til ham, kan vi også få vandre i gjerninger som han har lagt ferdig for oss. Vi kan få dele hans kjærlighet med de menneskene vi møter. Helt avslutningsvis vil du nå få tre spørsmål til ettertanke opp på skjermen, sammen med en konkret utfordring du kan ta med deg inn i uka som kommer. Jeg håper du vil ta med deg den, og samtidig få erfare gleden av å vandre i gjerninger Gud har lagt ferdig for akkurat deg. Takk for at du var med oss på denne gudstjenesten. Og helt til slutt vil vi gi deg Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt ansikt mot deg og gi deg fred. Amen.